President, de siste årene så har vi vært vitne til noen meningsytringer knyttet til EU. Brexit har rystet Europa, og til og med Trump har gitt EU-motstanderne støtte og et par ganske klamme klemmer. Så hvorfor det? Svaret er ganske åpenbart, president. Trump tjener på et splittet Europa, et Europa som ikke samarbeider. Et svagt Europa. Derfor er det ikke overraskende at Stortingets mest klimafientlige parti også er EU-motstandere. De synes denne avtalen er skummel og vil utsette hele greia. Det har vært nok utsettelser, president. På et eller annet tidspunkt så må også Senterpartiet våkne. Vi bønder, vi lider under klimaendringene. Og hvorfor ser ikke Senterpartiet det? I fjor sommer, den tøffeste sommeren på mange, mange tiår, så hadde jeg bønder på telefonen som gråt. Senterpartiet er nødt til å våkne. EU har i mange år vært en av de viktigste klimaaktørene, både i Europa og i resten av verden. Samarbeidet med EU gjør at vi står skulder ved skulder med resten av Europa. Vi skal kutte både hjemme og ute, og det er en selvfølge for de fleste av oss. Men jeg er litt forundret, president, fordi denne debatten her, den avdekker fullt sprik på venstresiden i salen. Senterpartiet vil ikke gjøre noe hjemme. Sosialistisk Venstreparti vil gjøre alt hjemme. Skal vi få til det verden trenger, så må vi klare å gjøre det vi damer har gjort i mange år, gjøre flere ting på en gang. Vi er allerede et av verdens beste land på klima. Vi har vannkraft, elbiler, tung satsing på grønn teknologi. Vi samarbeider tett med næringslivet om innovative løsninger, og vi tør å tenke nytt i Norge. Vi lykkes på en rekke felter, og verden ser til oss. Men det er ikke nok, president. Vi må være enda mer ambisiøse, og det er nettopp det den saken her viser at vi er. Regjeringen vil mer. Vi har slått oss opp på olje. Vi har i flere år surfet på fossilbølgen, og det gjør at vi i Norge har en tyngre bør å bære enn mange andre land. Barna våre marsjerer i gatene og er redde for sin egen fremtid. Vi her på huset er nødt til å være oss vårt ansvar bevisst. Vi trenger denne avtalen. Vi trenger å kutte mer, og vi trenger å gjøre det sammen med flere. Vi må ta vårt ansvar her hjemme, og vi må bidra til at andre land gjør det samme. Denne avtalen betyr at vi må etterleve et utslippsbudsjett frem til 2030, og regjeringen legger opp til ytterligere kutt, og at disse primært skal tas hjemme. Her er det ingen uenighet mellom oss i regjeringen og for eksempel Sosialistisk Venstreparti. Så i dag er jeg glad, president. Jeg er veldig glad for at vi har en regjering som er moderne, offensive og grønne. En regjering som søker samarbeid med Europa, som søker å gå foran i et internasjonalt samarbeid, og som samtidig setter krav til oss selv i Norge. Det er den eneste måten vi kan løse en av de aller største utfordringene vi har stått overfor noen gang, klimakrisen, og dette er et viktig skritt.